Ok, folkens. Back. Er du på nå? Vi er på nå. Back with another video. Me and Liza Luke borti her. Løste jenta i gata. Ok, new react. Vi går, vi sjekker. Litt dårlig satt opp der, men vi gjør det for det. Så den har vi sett, flexer økene, feel loud. Midt på tre låt. Ganske midt på tre. Den her har vi ikke hørt, selv om det står til det, men jeg har bare trykket på den. Så vi har ikke hørt den. Ok. Her har vi Kiddo Cash feat Oki. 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 Okay. Med chapstick, kompis. Kiddo Cash har nok en gang teamet opp med Oki. Ok. Og resultatet er den Space Wave produserte en låten chopstick. Stavanger du, ok. Jeg liker Stavanger da, Stavanger er fette folk. Ok, Kiddo Cash var lime til den nye hiphop-scenen som oppstod i Stavanger tilbake til 2016. Husker du nye hiphop-scenen i Stavanger 2016? Uff, da var det en ill, kompiser, en ill! Da var det naturlig å dra med seg Oki. Ok. Etter at han spilte en freestyle på et forspill sammen med Kiddo. Nei, det var samme setning. Ok, det er ikke så ille. Her har han fått ut noe av sin egen musikk. Jeg er ikke helt fornøyd enda, det er fair det. Jeg trenger den perfekte debutlåten, men det er ingen ansvar. Det er bra, og vi går ok, det er bra. Ok. Spes er første låten, blablabla, Thomas, blablabla. Ok, folkens. Kiddo Cash, vi går ok. Ok. Det er fedt. Gang. Har du synes ikke det er en bitch, så har du ikke på tvil. Du kan få noe, men ikke på bildet. De sier wow, du får det til. Ok. Det var ikke så verst da, det var greit beat. Det var bra beat, jeg skjønner ikke dritt av hva de sier. Jeg skjønner ikke dritt av hva de sier, men det gjør jeg aldri nesten. Men beaten er fett, flowen er fett også. Videoen er fett også, egentlig. Videoen er fett, flowen er egentlig greit. Det er greit. Det er bra. Nei, greit. Midt på tre. Hva sa du? Hvem er Oki? Oki er sikkert utlendingen da. Eller det er faktisk... Kiddo Cash? Nei, jeg vet ikke. Kiddo Cash rapper mer, så er Kiddo Cash en låt, fordi Oki er han fyren kompisen hans. Ok. Det tror jeg. Ok. Ja, men det var fett da. For å være norsk og alt det der, må jeg gi litt slag. Det var fett da, det var banger da. Det var bra da. Bra jobb, Ag. Hæ? Det var mye bedre enn... Du trenger ikke å ta det. Må ikke få fine dyr. Må ikke skjønne noe. Det var bra, Kiddo Cash, fit ok. Det var ok. Men man, ja, man må si sånn, like, subscribe. Skal jeg si? Hæ? Sier du den i Stavanger? Når du møter folk, sier du. Skal jeg si? Sier du det? Du som er ute og går, skal jeg si? Ja, det er den andre der, ikke? Du som er ute og går. Men de sier også løyve, vet jeg. Løyve. Ja, det var løyve. Løyve. Ok, folkens. Okay. Like, subscribe. Vet du hva som skjer? Balling is out.